Velkommen til Vestfold i dag. Vi er nå i Tønsberg og befinner oss utenfor fylkeskontoret til Røde Kors. Røde Kors og FN er de to store aktørene på Haiti nå, der det er stor katastrofestemning etter jordskjelvene. Vi skal inn og snakke litt med hva Vestfoldkontoret gjør for å hjelpe folk i katastrofeområdet. Jordskjelvofrene på Haiti er jo i en stor katastrofesituasjon nå. Hva kan folk gjøre for å hjelpe? Ja, det er jo først og fremst å gjøre det som vi ser folk i Vestfold og landet for øvrig nå gjør. Det er å bry seg og på sin måte bidra, enten det er ved å åpne lommebøkene eller faktisk å melde seg til Røde Kors og andre aktører for å bidra aktivt til å samle inn penger. For det er det vi trenger nå. Denne katastrofen er veldig stor. Den øker fortsatt fra dag til dag. Erfarne Røde Kors-delegater sier nå at dette er det verste Røde Kors har sett noen gang. Den overgår tsunamien, som hadde 1 million ofre. Her snakker vi om 3 millioner mennesker som er berørt av denne katastrofen. Så vi trenger mye hjelp, og vi trenger rask hjelp, og vi trenger mye og mange bidrag fra alle kanter av Vestfold og landet. Men når det var tsunami, så var det jo på en måte noe som traff oss midt i hjertet, for det var jo et feriested som vi kjente til, og det var mange nordmenn som også var involvert i det. Hvordan forholder vi vestfoldinger oss til en katastrofe på Haiti? Jeg må si jeg er imponert over hvordan folk nå tar tak og viser at de bryr seg, selv om det ikke er nordmenn involvert i denne katastrofen. Vi opplever en enorm pågang av folk som ønsker å bidra, og vi har også hatt folk ute nå i helgen med de første bøssene og ser at det går mot på en måte rekordtall når det gjelder beløp per bøsse. Bare som et eksempel, på Tjøme hadde vi 5 bøsser ute i 2 timer og samlet inn 15 000 kroner. Det blir god timebetaling. Vi som gir penger, hvordan kan vi være sikre på at de pengene egentlig blir brukt riktig? Altså, en måte folk kan være sikre på at pengene kommer frem dit de skal, er å kanalisere det gjennom Røde Kors. Flere har sikkert registrert at Røde Kors nå er fremme med sitt team. Det har vært en krevende reise. Det har tatt lengre tid. Det har oppstått flere vanskeligheter enn det vi hadde forutsett, selv om vi visste at det ville bli problematisk. Men vi er nå på plass i området og gjør den jobben vi skal. Vi sørger for, når vi sender ut både folk og utstyr, at vi er med hele veien og er på stedet hele tiden, slik at vi sikrer at midlene blir brukt på det de skal. Haiti er jo et av de fattigste landene i verden og er jo helt avhengig av forsyninger utenfra, både av mat og vann og brensel. Hvordan er det, får de den hjelpen de trenger til slike ting, eller går deres hjelp mer på dette med sykehus og bistand på slike ting? Altså, de faktiske forhold er jo slik nå at nå får ikke folk den hjelpen de trenger. Og det er mange årsaker til det, men det er jo nettopp som du sier, forholdene i landet var vanskelig før denne katastrofen, på grunn av de ressursene de ikke hadde da. Nå har de enda mindre. Men midt oppi dette er også sikkerhetssituasjonen svært vanskelig, så det er nå mange mennesker som ikke får den hjelpen de skal ha av de mest elementære og viktige tingene som de trenger akkurat nå. Vestfold er jo en liten del av Røde Kors, men hva er din oppgave nå om dagen? Ja, den viktigste oppgaven min og her ved fylkeskontoret nå er jo først og fremst å rigge opp et kraftig innsamlingsapparat som gjør at vi får inn mest mulig penger til denne meget krevende operasjonen som Røde Kors står overfor. Den er krevende fordi at det er mye vanskeligheter rundt selve operasjonen, men også, vi vet jo også at det vil ta veldig lang tid før vi kan trekke oss ut av området, for dette er en stor oppgave vi har foran oss nå. Så din jobb om dagen det er å koordinere både med hovedkontoret og med bøssebærere ute i fylket? Ja, og det er klart at målet for oss nå det er å mobilisere ikke bare Røde Kors-organisasjonen, men hele det vestfoldske folk, slik at mange vil få henvendelser fra Vestfold Røde Kors i dagene som kommer fremover nå. Men hvis man ikke får en bøssebærer på besøk, hvordan kan man gi penger? Røde Kors har opprettet en egen konto for denne katastrofen, som man kan gi via post og bank. I tillegg til det så har vi en egen givertelefon som folk kan benytte seg av ved å bare slå et enkelt telefonnummer og sånn sett støtte aksjonen med et betydelig beløp. Vi skal ta en liten pause. Etterpå skal vi til Horten og se på noe helt annet. Vi ses snart.